Jeg heter Line Westgaard, og jeg driver designhuset Line Westgaard Norway. Lidenskapen til dette designhuset er norsk design og norsk produksjon. Og ønsker du å vite mer om oss, så klikker du inn på nettsiden som du ser under her, linewestgaard.no, så kan du lese litt om hvem som lager produktene og hvor du finner oss.